fikk melding om at to døde jenter er funnet i Baneheia i Kristiansand. Jeg er overbevist om at Viggo Kristiansen er skyldig. Er han ikke det, så har vi jo tidenes justismord. Det viktigste beviset mot Viggo Kristiansen, det er Andersens forklaring. Viggo Kristiansen sin mobilbruk utelukker jo at han kan ha vært på åsted ved de fire anledningene han brukte mobilen sin. Baneheia, kampen om sannheten. Premiere tirsdag på Discovery+.